Og slik fortsetter du. Punkter og linje gjør det ikke bare mulig å svømme i rett linje, men gjør det mulig å finne tilbake til et bestemt dykkested. For å fastsette posisjonen tar du en krysspeiling, det vil si å ta to peilinger for å kunne finne tilbake til stedet hvor de to peilingene krysser. Dette blir mer nøyaktig når vinkelen mellom de to peilingene er 90 grader. Nøyaktigheten reduseres fort når vinkelen mellom de to settende peilinger nærmer seg 45 grader. Under denne vinkelen er nøyaktigheten ikke lenger akseptabel. Naturligvis gjelder det samme for vinkler større enn 135 grader. For